minst 300 likes hver gang. Hun sier selv at hun er minst fornøyd med rumpa sin. Men vi får nå se hva juryen mener om det. Ta vel imot Frida! Selfie! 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 Er du klar? Vi kjører selfie! Alle er hun ikke skjønt. Men dommer, sannhetens time har kommet. Hva syns dere? Det ser bra ut. Ta og skift ut seg da. Jævlig støkk!